Inspektor Sønn! Hvorfor er du her egentlig? Jeg er på et oppdrag, et hemmelig oppdrag. Ja. Stig og bord! Mine damer og herrer, her på Transair Airways handler alt om gøy! Møkk alle fransier. Og sikkerhet! Sunny, vi trenger det. Det har skjedd. Et mord. Nå skal liksom alle være detektiver. Ok, ok. Like etter avgang ble en passasjer brutalt mordet. Og morderen er fortsatt blant oss. En rovtege på mitt fly? Umulig! Kan ikke du lære meg detektivering? Inspektør Sønn, verdensberømt detektiv, jakter alene. Vi leter ikke etter én morder, men to, kanskje tre. Hørte jeg fire? Oh yeah, I'm back, baby! Dere burde ha mer tilbud til han. Han er jo best! Seriøst, Vesla. Han er bare flaks. Det er sant! Han skaper trøbbel uansett hva den er! Jeg har ikke gjort noe av dette. Ikke få panikk! Samle passasjerene! La oss fly, partner. Politi! Stopp i loven! Du fikk oss nesten drept! Nei, leser aldri det de skriver om meg.